I allting var du en mann. Vi vet at din sorg må man leve med, selv etter de hardeste slag. Du falt alltid med den som led, og det gir oss styrke I dag. Og kanskje ditt livseksempel kan spores de nye menn. Du formet et minnens tempel, der ser vi deg alltid igjen. Og livet må gå I de gamle spor, skjønt ingenting blir som før. Så smertelig sanne dikterens ord, det de beste som dør. Vi vet at en lykke omme, du går ikke lenger vår vei. Og nye dager skal komme, men alle blir uten deg. Vi sa deg vel alt så langt vi rakk, dine brødre, din søster og vi. Til slutt da, en enkel takk for alt hva du hadde å gi. Så rykker vi tettere sammen om plassen som alltid blir tom, og danner den levende rammen om minnenes helligdom. Du som trenger et lysglimt og trenger det nå. Til deg som ikke orker mer, som har tanker som bare du selv kan forstå. Til deg som ikke tror på mer, du som finner en mening I livet her nå. Til deg som tror det finnes mer mellom vår lille jord og stjernehimmel stor. Ah, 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 ah. Bekymring og uro som kroppen din har. Til deg som synes alt bra, som nyter hver natt og som liker hver dag. Til deg som venter på et svar, på et spørsmål du stilte og spørsmål du har. Til deg som ligger helt I ro mellom kaos og lykke, mellom tvil og tro. Du som drømmer deg våken om alt.
Kjære dere som mistet en far, en mor, en kjæreste. Kjære dere som mistet en datter, en sønn, en søster, en bror. Kjære alle som overlevde og som lever med minnene hver eneste dag. For 10 år siden sprengte en bombe her i regjeringskvartalet. Senere smalt skuddene hos oss. På Utøya. 77 mennesker ble brutalt revet fra oss. Bomba, skutt og drept. 8 her i regjeringskvartalet. 69 på Utøya. Drept fordi de var på jobb for demokratiet vårt. Drept fordi de var AUF-ere på sommerleir. Her i høyeblokka så ser vi de synlige sporene. Vi ser fortsatt brutaliteten etter terroren. Men vi ser ikke sporene av de levde livene til det dem som ikke er her mer. De sporene lever i hver og en av oss som kjente dem. De lever i minnet om latteren som vi aldri glemmer. De lever i lengsel etter å kunne holde rundt dem vi hadde kjær. De lever i savnet etter å vite hvem de skulle ha vært i dag. Å minnes dem er å huske hvem de var. Men det er også å huske hvorfor de ikke er her mer. Hvordan 1500 sider med hat ble til et brutalt terrorangrep. Hvordan det å dele inn i oss og dem ble en grunn til å drepe. Det er så brutalt at det kan være vanskelig å ta innover seg. Men det er det vårt ansvar å gjøre. For 10 år etter så må vi snakke sant. Vi har ikke stoppet hatet. Høyreekstremismen lever fortsatt. Terroristen var en av oss. Han var en av oss, sånn som dem som drept Benjamin Hermansen var noen av oss. Han var en av oss, sånn som han som drept Johanne Ile Hansen og angrep Al-Noor-moskeen var en av oss. Den livsfarlige rasismen og høyreekstremismen leve midt iblant oss. Den lever på internett. Den lever i samtaler rundt middagsbordet. Og den lever også blant mange som mange lytter til. Sannheten om de siste 10 årene er historien om et oppgjør som aldri kom, men som vi må bruke de neste 10 årene på å ta. Terroristen var en av oss. Men han definerer ikke hvem vi er.
Det gjør vi. For den viktigste beredskapen, det er oss. Å heve stemmene våre mot urett. Og at vi står sammen og ikke lar oss splitte. At vi forstår at ord kan bli til handling. For alle hatefulle ord fører ikke til terror. Men all terror har startet med hatefulle ord. Det er for sent å stå opp når skuddene har falt. Det er for sent å si ifra når hatet har tatt liv. Til alle som lurer på hva vi kunne gjort før 22. juli. Gjort før angrepet på Al-Noor-moskeen. Alt vi tenkte vi burde ha gjort i tida før. Det må vi gjøre nå. Det er nå vi en gang for alle må si at vi ikke godtar rasisme. At vi ikke godtar hat. For gjør vi det nå, så kan vi kanskje klare å holde løftet om aldri mer 22. juli. Deres kongelige høyheter, etterlatte, overlevende, sterkt berørte, kjære alle sammen. Tiden leger dessverre ikke alle sår. De 77 menneskene som brutalt ble drept er fortsatt borte. Etter 10 år er det lov å kjenne på fortvilelsen. Etter 10 år er det lov å kjenne på savnet. Og det er lov å kjenne på raseriet. Fortsatt er det mange som strever i hverdagen. Og det bekymrer meg. I tillegg vet vi at mange av de overlevende fra Utøya utsettes for hets og trusler. Det er helt uakseptabelt, og det gjør vondt å høre at det skjer. Og det viser hvor viktig det er at vi tar kampen mot hatytringer, rasisme og ekstremisme på alvor. Vi må ikke la hatet stå uimotsagt. Terroren viste oss at det var nødvendig å styrke beredskapen i Norge. Det har vi jobbet systematisk med. På de 10 årene som har gått, har vi fulgt opp alle anbefalingene fra 22. juli-kommisjonen. Norges evne til å håndtere terror og alvorlig kriminalitet er sterkere enn noensinne. Likevel kan vi aldri si vi er ferdige. Beredskapen må utvikles hele tiden. Og samtidig så kan ikke nytt utstyr og flere politifolk beskytte oss mot alle farer og trusler. Den viktigste beredskapen, den må vi bygge i hver enkelt av oss. I et forsterket vern mot intoleranse og hatprat, for empati og toleranse. Derfor har vi i mange år jobbet målbevisst for å motvirke radikalisering og voldelig ekstremisme, for å hindre rasisme og hatkriminalitet. Og dette er et arbeid hele samfunnet kan bidra i. Vi kan alle ta ansvar for å si fra om ekstreme holdninger og hatefulle ytringer. Enten det skjer på skolen, på jobben, rundt middagsbordet eller i vennegjengen. Det er ikke alltid så lett å si fra når noen går for langt. Men det er viktig at vi gjør det. Å si fra om ekstreme holdninger og hatefulle ytringer er noe annet enn å være uenige. I et demokrati skal meninger brytes mot hverandre. Vi er uenige, og så finner vi løsninger. I et demokrati så skal vi leve side om side i et uenighetsfellesskap. Det kommer vi blant annet til å merke i ukene frem til stortingsvalget i september. Men å true de som mener noe annet enn det selv,
Og jobbe for at de skal holde kjeft og slutte å engasjere seg, det er ikke demokrati. Vi skal aldri akseptere at noen tyr til vold for å stoppe de som mener noe annet. Terroren 22. juli var et angrep på demokratiet vårt. Det var en politisk motivert terrorhandling rettet mot Arbeiderpartiet, AUF og deres ideer. Men det var mer enn en politisk bevegelse som ble rammet. Et helt land ble slått i bakken. Men vi reiste oss igjen. Men Norge ble forandret av en erfaring som fortsatt smerter. Jeg vil si tusen takk til alle som var med på å redde liv den dagen. Både her i regjeringskvartalet og på og ved Utøya. Takk til alle de som gjorde en heltemodig og avgjørende innsats da det gjaldt. Takk til alle de som den siste tiden har brakt oss tilbake til de vonde timene og gitt oss ærlige og direkte beskrivelser av hvilken smerte høyreekstrem vold har påført. Det gjør vondt å tenke tilbake på den bekmørke julidagen for 10 år siden. I dag sørger vi sammen. I dag minnes vi de 77 som aldri kom hjem. De skal hver dag minne oss på hvor viktig det er å kjempe for den tilliten, den åpenheten og det mangfoldet vi har i Norge. For den kampen tar aldri slutt. At du aldri ringte mer, og at du aldri kom hjem, og at jeg aldri så hvor forandret det ville vært år. Jeg vet at vi lekte og lo, jeg vet at vi vokste tett sammen, at jeg kan være svak, og at du kunne gripe tak. Dette er en sang til lillebror, om du er liten, jeg stor, og holder hånden din når det blir kveld. Og om jeg ikke alltid klarer å si, bli litt til jeg har god tid, så vil jeg alltid våke over deg, for jeg er store søster er. En søster skal være på vakt, slå ring om den minste, men la ham få bakkekontakt. På avstand skal jeg stå, se på alt det du finner på. Dette er en sang til lillebror, om jeg er liten er du stor, og holder hånden min når det blir kveld. Og om jeg ikke alltid klarer å si, bli litt til jeg har god tid, så vil jeg alltid våke over deg, for jeg er store søster er. Thank you.
Vi vet aldri hva som kan skje. Et øyeblikk så kan jo livet bli snudd helt opp ned. Og vi blir små, men har noen å lene oss på. Hanne Marie Orvik Endresen. Kai Hauge. Ida Marie Hill. Anne Lise Holter. Tove Åsil Knutsen. Jon Vegard Lervåg. Hanne Marie. Hanne Ekroll Løvli. Kjersti Berg Sand. Mona Abdinor. Ismail Haji Ahmed. Thomas Margido Antonsen. Pamela Ardam. Dupe Ellen Avoyemi. Lene Maria Bergum. Kevin Dåe Bærland. Trond Berntsen. Sverre Flåte Bjørkavåg. Torjus Jakobsen Blattmann. Karina Borgen. Johannes Bue. Monica Elisabeth Bøsøy. Åsta Sofie Helland Dahl. Sondre Furseth Dahle. Monica Iselin Didriksen. Gisem Dogan. Andreas Edvardsen. Tore Eikeland. Bendik Rosnes Ellingsen. Alexander Aas Eriksen. Andrine Bakkene Espeland. Hanne Anette Balk Fjallestad. Silje Merete Fjellbu. Hanne Kristine Fritun. Andreas Dalby Grønnesby. Snorre Haller. Rune Havdal
Ingrid Berg Heggelund. Karin Elena Holst. Eivind Hovden. Guro Vartdal Håvold. Jamil Rafal Mohammed Jamil. Steinar Jessen. Maria Mågerø Johannesen. Ronja Søtter Johansen. Espen Jørgensen. Sondre Kjøren. Margrethe Bøyum Kløven. Sivert Knudsen. Anders Kristiansen. Elisabeth Trønnes Li. Gunnar Linaker. Tamta Lipartelliani. Eva Katinka Lutken. Even Flugstad Malmedal. Tarald Kuven Mjelde. Benedikte Vatndal Nilsen. Emil Okkenhaug. Didrik Aamodt Olsen. Henrik André Pedersen. Rolf Kristoffer Johansen Perrault. Karar Mustafa Kasim. Bano Abubakar Rashid. Henrik Rasmussen. Ida Beate Rogne. Synne Røyneland. Marianne Sandvik. Fredrik Lund Skjetne. Leila Selachi. Birgitte Smetbak. Isabel Victoria Gren Sogn. Silje Stamneshagen. Victoria Stenberg. Tina Iversen Sukevara. Charidyn Svebak Bøhn. Simon Sæbø. Håvard Vederhus. Håkon Ødegård.
Tusen takk til alle som har deltatt i denne markeringen. Både dere som har vært her til stede, og dere som har fulgt oss via storskjerm eller hjemme via TV-skjermen. Stort takk til kronprinsen og kronprinsessen som deltok sammen med oss i dag. Tusen takk til Lisbeth, Røyneland, Astrid Hoem og statsminister Erna Solberg for gode taler. Merete Stamneshagen for diktlesning. Flott musikk av Marte Wang og stemningsfull trompet fra Magnus Aannestad Oseth. Det er nå mulighet for de berørte å ta en kopp kaffe og prate sammen i R5. Vi har litt begrenset med plasser, og alle som går inn må registrere seg med QR-kode ved inngangen. Det er også mulighet å besøke 22. juli-senteret. Det åpner klokken 10 for berørte og etterlatte, og klokken 11 for alle andre. Jeg vil også nevne minnegudstjenesten i Oslo domkirke klokken 11, som blir vist på NRK, og gudstjenesten i Hole kirke klokken 13. Det vil bli minnemarkering på Utøya klokken 15, og minnekonsert i Oslo Spektrum klokken 20, som også vil bli vist på NRK 1. Så vil vi til slutt få en sang av Marte Wang. Hun kjemper for rettferdighet, et hjerte som rent. Men alle andre rundt hun sier at det for sent. Hun leser i avisene om barn som dør hver dag. Hun synes det rart at ikke folk har mer ubehag. Men hun kjemper for alle de som lider. Hun går inn i bittre strider. Hun med de som alene, de som sover ute i regnet. Se på nå, sterk i sin tro på at størst av alt kjærligheten. Hun hører tusen stemmer klage over dårlig vær. Hun vet at ingen andre har det bedre enn oss her. Om natten går hun gaten langs og rydder vei for oss. Så kanskje vi en dag blir med og slåss. Nei, for hun gir aldri opp. Hun går fra dør til dør til dør. Hun samler underskrifter, sover mindre enn hun bør. Hun maler regnbuefarger. Høyt så det blir klart at alle må få leve sammen som de vil, og det litt snart. Hun kjemper for alle de som lider. Hun går inn i bittre strider. Hun med de som alene, de som sover ute i regnet. Se på nå, sterk i sin tro på at størst av alt sine røster for de som kjemper helt alene.
der ute i regnet, hører.